Hei, jeg skal nå vise kryssuring. Kryssuring bruker vi hvis vi skal surre sammen to stokker som er i kryss, men hvor vinkelen mellom dem ikke er 90 grader. For eksempel et sånt kryss. Vi starter med å feste tauet til stokken med tømmerstikk. Vi lager en bukt på tauet, tvinner tauet rundt og fester det rundt stokken og trer tauet gjennom løkka. På kryssuring så starter vi først med å surre rundt den ene veien. Jeg begynner her rundt den butte vinkelen og surrer en 3-4 runde rundt. Det er viktig at tauene ligger tett inntil hverandre hele veien. Når jeg har tatt en del runder, så skal jeg surre rundt denne veien langs de spisse vinklene. Jeg skifter retning og surrer slik. Like mange runder og vær nøye med at tauet ligger tett inntil hverandre. Nå har jeg fått en surring som går i kryss. Nå skal jeg stramme surringen ved å surre mellom stokkene her. Jeg tar tauet en runde rundt, strammer godt. En runde til, og strammer. Og vi kan eventuelt ta enda en stramme runde. Så fester vi tauet rundt stokken med dobbelt halvstikk. Vi holder igjen med fingeren, tar tauet rundt stokken og trer det gjennom der vi holder igjen. Trer den inn mot surringen og gjør det samme en gang til. Holder igjen en runde rundt og trer den inn i tauet. Og slik ser en kryssuring ut.